Dagens tekst en lignelse, en fortellingsform Jesus brukte for å si noe om Guds rikes hemmeligheter. Hele den gamle pakten mellom Gud og Israels folket var et første såmannsprosjekt. I det nye testamentet såmannsprosjektet utvidet. Åkeren ikke lenger bare Israel. Alle som hører ord fra Gud Guds nye åkerland. Ordet ordet om Guds rike. Guds rike den tilstand av frihet, kjærlighet og rettferdighet som i ferd med å bryte fram gjennom Jesu liv og seier over de onde maktene. Jesus forkynte om dette riket, det usynlige, som vokser uten at vi vet hvordan, og som tilhører slike som barna. Og for en gangs skyld forklarer Jesus sin egen lignelse, men bare for disiplene. Ordet kan møte mange hindringer i livene våre, men lander det i god jord og blir tatt vare på i et fint og godt hjerte, da vil det bære frukt. Frukt som varer. Denne gangen passer det å knytte teksten til misjon og det å dele Guds rikets frukter med flere. Hvis dere bruker vårt misjonsprosjekt fra India, ligger filmen Skoler til dagens ressurser. Her blir dere bedre kjent med jentene Gracie, Tracy og Angela. Til denne teksten også lekefortelling med musikk et forslag. Se i veiledning for nærmere beskrivelse. Husk å formidle bibelhistorien på ulike måter av hensyn til barna. Hvordan kan vi få sterke Jesusrøtter? Det dagens undringsspørsmål, hvor et tre og en lisse hjelper dere. Og i oppdraget finnes det flere gode forslag som med på å synliggjøre lignelsen om såmannen. Det det vi ønsker med Sprell levende, at hele samlingen skal være frø som faller i god jord. Det at Jesus tok et barn, velsignet det og gjorde det til vårt forbilde i tro, forteller oss at barna på mange måter skapt med den gode hjertejorda. La oss som ledere være med på å beskytte dem. Det en ny justering når det gjelder samlingen som handler om at sprellet, lekeforslaget, flyttet til velsignelsen, til slutt i samlingen i stedet for i fellesskapet, der det var plassert før. Dagens konsulenthilsen. Hei til Grete Ønskekjær, og jeg søndagsskolekonsulent i Vest-Agder. Det å få lov til å være med og legge til rette sånn at alle barn i Norge skal få lov å bli kjent med Jesus, det helt topp. Tusen takk for den jobben du gjør. Som leder du gull verdt.